Øving 5, oppgave 4D. Den lik oppgave C I den forstand at vi skal finne akkurat de samme tilsvarende størrelsene, men for variasjon, for variansen. Og variansen, det da, som vi lærte I forelesningen, en forventningsverdi. Og hva forventningsverdi av? Jo, variasjon eller spredninga, og I dette tilfellet for verdien av aksjeporteføljen om ett år. Så den interessant for oss for å vite hvor mye usikkerhet det forbundet med verdien til aksjene våre. Det kan være interessant for en aksjemegler. Når vi nå skal finne den variansen, så gjør vi akkurat sånn som før, at I oppgave C, nemlig at variansen til verdien til aksjeporteføljen, og verdien V gitt ved det uttrykket her, så vi bare setter inn det inn I variansen. Og da det veldig viktig at vi bruker den riktige formelen, og på side 44 I formelsamlingen så står denne formelen for varians av en lineær kombinasjon av stokastiske variabler. Og da legger vi merke til det at det står A I andre der og B I andre, pluss et kovariansledd dersom X og Y korrelert. Men her I oppgaven så skulle vi anta at de var uavhengige, og hvis de uavhengige, så det et sterkere krav enn at de ukorrelert. Altså litt for enkelt sagt, hvis du verdensmester, så du også I hvert fall norgesmester. Og med andre ord, siden A og B-aksjene var oppgitt til å være ukorrelert eller uavhengig, så det leddet her null I dette tilfellet, og vi slapp det kompliserende kryssleddet I akkurat denne oppgaven. Så da må vi ha altså antallet A-aksjer I andre, ifølge formelen, og antallet B-aksjer I andre, ifølge formelen. Og igjen så det altså variansen til A-aksjene, siden XA normalfordelt, det jo bare sigma I andre, som altså 16 I andre, og variasjon til B-aksjene var også oppgitt, fordi at XB var normalfordelt, sigma B I andre, som var 25 I andre, og vi satt inn, og så skriver det på den måten der. Dette et veldig stort tall, det ti opp av de 13. Tall. Men grunnen til at jeg skriver på den måten der, at I neste omgang skal finne standardavviket. Og da ser jeg at, vet jeg at standardavviket bare kvadratrot av variansen. Og da altså standardavviket bare det tallet som står inne der, 3,20 ganger 10 opp av de 6.